Hei og velkommen til A-Live. I dag er det enda en ny episode av Kongen befaler. Velkommen tilbake til enda en episode av Kongen befaler, Alive Edition. Eller skal vi si, Henny befaler. Programmet der fire deltakere skal konkurrere i ulike konkurranser, der er den som da ender opp med flest poeng. På slutten av sesongen stikker og går med et nydelig stykke kunst tegnet av meg. Sesongens deltakere er like flotte som tilfeldige turgåere. Ta godt imot dem, Martine Aaland, Sebastian Hustad, Marie og Ivar Håvik. Jeg er Henny, og med siden av meg så har jeg min trofaste taskmaster, Solly. Og i disse programmene så har vi to konkurranser som deltakerne skal igjennom. Og hva har vi å by på i dag? Du, nå er det bare å holde seg fast, for nå blir det først litt høy puls. Oi, nesten holde oss fast i setene. Nesten holde oss litt fast, ja! Ok, hva skal jeg gjøre? Er det noe? Oi da. Ding i klokken når pulsen din når 130. Nærmeste... Din nærmeste vinner. Oppgaven er ferdig når du dinger i klokken. Målet i denne oppgaven er altså å komme nærmest 130 i puls. Ja. Ja. Det er vel en lett jogg, det? Jeg tenker det er ganske lett. Ja, liten sånn til postkassen. Det skal ikke så mye til for å komme opp i 130 i puls. Nei. Men det var det ikke alle deltakerne som var helt klar over. Så altså, innsatsen skal det ikke stå på i denne oppgaven her. Nei. Kan jeg ta et antall slag i sekunder? Nei, nei. Antall slag i minutter, ikke det man sier da? Da må jeg bli sliten i da. Jeg skal ha 130 i puls. Nå må vi begynne å løpe da. Kan du komme tilbake? Eller, må vi være her inne? Vi må telle slag og sekunder samtidig. Kan du bare stå sånn? Nå må jeg hoppe litt. På pølsen. Nå får vi se hva svimmel det blir. Hør på mine antislipsokker. Mamma kjøpte de til meg, jeg må jo bruke de. Det er sånn gummi under, det står sånn, do not disturb, I'm gaming. Men jeg liker ikke å bevege meg. Hahaha.
Antislipsokker. Jeg er varm. Tror det har gått et minutt nå. Jeg har ikke sekundviser på. Det legger seg helt tiden til. Jeg tror jeg er 115 i puls. Ikke det er veldig høyt. Det funket bra. Jeg skal bare ta meg en liten løptur. Er det sånn å øke pulsen? Er det ballett? Det er ikke ballett, jo. Kan du bare skremme meg på veien? Sånn. Ja, ikke sant? Kanskje ikke bare antislipp. Jeg tror du må løpe for 15 i puls. Øke en 15. Lenge. Da må du løpe fortere. Nei. Ikke sant? Jeg har noe godt på en ballett. Sånn lett yoga, god effekt. Ok, jeg tror ikke det fungerer å holde pusten. Ja. Jeg er så dårlig trent. Jeg har økt opp skikkelig mye. Nå begynner det der. Ok, sånn. Kan du telle 10? Ikke enda. Nå. Skal jeg 25 på 10 sekunder. På 6 sekunder så har jeg 2,6. Nå 25. Nå 50! Det var litt voldsomt. Ja. Må jeg hvile litt da? Må bare kjenne litt etter. Jeg tror du det er for noe. 30. Jeg tror. Vet ikke. Jeg tror du det. Ja, det går ikke det. Helt vanlig da. 70, kanskje. Ikke noe. Nei. Det er det kanskje ikke fra før heller. Jeg vet ikke. Du kan lage sånn havsvislyder. Oi, det var vanskelig da. Speed. Det er faktisk litt gøy. Slitsom. Hvis du snakker mye, så blir jeg fortere sliten. Ja, sånn lyder. Veldig påliggende. Vil du ta litt på nytt igjen? Nå
Jeg tar ti igjen. Tre ganger seks. 20 ganger seks er 120. 3 ganger seks er 18. 138, ja. Jeg stopper nå. Jeg gidder ikke mer. Du vet, når du begynner med høy puls, så har du ganske god vei. Så du på god vei. Jeg tror ikke 150 var litt høyt. Den nærmer seg veldig døende. Nei, det er null i puls. Jeg er ikke så god på et pulsgrein, egentlig. Ja, det var mye jogg her da. Jeg er litt glad for at jeg sitter her. Ja. Men Martine, jeg lurer litt på. For det første er den havsusen. Men det er noe en ting. Men er det litt kjipt å vite at når du brukte så lang tid, og du målte deg opp og regnet deg opp til 120 i puls, og sa sånn, nei, jeg må jogge litt til. Så var du faktisk på nøyaktig 130. Men jeg tror ikke det ble så galt likevel, altså. Nei, det ble ikke så galt, for det, Martine, du hadde noen imponerende gode utredninger. For når du trodde du var på 150, så var du på 150. Og når du sa du var på 120, så var du på 130. Og til slutt så sa du at du var på 138, og da var du på 138. Hæ? Så folkens, hvis dere lurer på hvordan dere skal lære dere å måle puls, telt til 10. Ja. Så da kan vi jo bare med en gang kåre Martine som vinner, rett og slett, av denne oppgaven. Wow. For det var ingen som var nærmere enn 138. Oi, det var det. Men Ivar, du var på 140, så du var rett bak. Det er 3 poeng til deg. Og så var det dere to andre, da. Dere på en måte sprenger jo skalaen i hver deres ende. For Sebastian, du hadde ikke mer enn 105. Og du jobbet hardt. Og du jobbet hardt. Det var ingen som sprintet så fort som deg. Nei. Jeg tror nok det er de antisklisokkene dine som spiller inn her. Jeg tror du fikk litt sjokk, og så bare døde hjertet ditt en periode. Nei, jeg tror bare jeg er i såpass god form. Ja, eventuelt. Og vi ler alle sammen. Ja. En god vits. Men Marie, du gikk helt i andre enden, for du har jobbet hardt. Og du kom helt opp på 173. Og det var vel rundt da du sa, nå nærmer jeg meg vel. Ja, du var ikke 380%, du da. Men jeg er litt bekymret for deg, Marie, for når du sa på et tidspunkt at du trodde at en normal person har rundt 30 i puls. Skal vi se på poengene? Ja, jeg tror vi må det. I dagens episode er det altså Martine som leder igjen med 4 poeng. Ivar følger etter med 3. Sebastian fikk 2, og Marie fikk 1 poeng med sine 173 i puls. Ja, rett og slett. Kjenner jeg får litt høy puls av å sitte her, egentlig. Får nesten litt høy puls bare av å se på dette her, egentlig. Ja. Skal vi gå videre til en annen oppgave? Ja, vi trenger litt forandring nå, kjenner jeg. Vi trenger litt forandring. Det gjør vi. Yeah. Hei, hei. Samme for meg. Ha en farge på den her. Om det sa jeg. Ok. Brevet fra mentor. Få den største forandringen. Nei. Nei. Kanskje det en gang. Få den største forvandlingen. I løpet av en heistur. Er det det du så? Heisturen begynner om 3 minutter. Tiden starter nå. Skal jeg bare forvandle meg mest mulig, liksom? Ja. Deltakerne våre skal få ta seg en kort liten heistur her i Erdal kirke, og i løpet av den heisturen skal de altså forvandle seg så mye som mulig. Og den forvandlingen som Henny synes er best, den får 4 poeng. Rett og slett. Er du spent på å se? Jeg er egentlig det. Ja. Da ser vi. Ja, heller her har jeg ikke så høye forventninger, men
Vi får se om forandring faktisk fryder, da. Ja. Ok. 3 minutter. Forvandling. Ja. Hvor finner jeg klær? Ok, så jeg skal bare liksom gå og gjøre det jeg skal for å bli klar, liksom? Ja. Den tar jeg. Det er ikke min, men jeg tar den. Men hvis ikke jeg er i heisen, kjører den frem med da? Kan du bare si? Jeg kjører den kanskje ikke. Største forvandlingen. Ja, jeg skjønner. Ja, jeg har 3 minutter på meg. Ok. Kan jeg liksom skifte og sånt i heisen? Ja. Ok. Ok. Jeg kan ta av skoene. Jeg kan ta på meg. Okay. Jeg vet. Tror. Jeg vet. Den går utover den døren. Litt pinlig. Ja, hvilken heis? Er det heis? Ja. Ok, en jakke. Men hvor lang tid det tar? Hvor er heisen? Er heisen her? Det snø, det snø, til dine bom, det er det. Jeg må se om jeg får tak i Martin sin jakke. Det er kanskje nok, tror jeg. Hvor lang tid tar heisturen? 15 sekunder, kanskje. Ikke mer? Shit, det blir spennende. Jeg vet ikke helt hva jeg kan gjøre. Jeg klarer ikke å skifte så fort. Har vi post-it-lapper? Ja. Jeg vil gjerne disse her. Her var det ikke. Jeg tror egentlig jeg bare kan droppe jakken, for jeg kommer ikke til å klare. Redskap? Det har jeg ikke. Jeg må vinne. Det er 45 sekunder. På vei inn i heisen. Heisen går. Nei, jeg tror kanskje jeg har det jeg trenger. Oi, nei, jeg er ikke klar. Det var bare opptaget. Uff, den er sikkert våt. Jeg tenker jeg er klar til heisturen. Vinner jeg nå? Ja. Ja, det var litt tidlig. Nei. Hvorfor gikk det nå?
Ja. Ja. Ja, jeg er fornøyd, jeg. Ja. Jeg er Jesus. Gud. Jeg er Guds sønn. Sendt fra oven. Til å ta vare på menneskene. Jeg skal dø for dere. Vi leser Salme 586. Fylt av glede over livets under. I luddetiden. Nei, du spør dansk språk. Med et nyfødt barn i våre hender. Det er meg. Kommer vi til deg som ga oss livet. Kommer vi til deg som ga oss livet. Fylt av beven for en ukjent fremtid. Legger vi på barn dine hender. Det som skjer i dåpen gir oss trygghet. Det som skjer i dåpen gir oss trygghet. Fylt av undring er vi i din nærhet. Du som bærer verdensrommets dybder. Venter på de små og tar oss imot. Venter på de små og tar oss imot. Ved ditt verk, ved kjærlighetens vilje, er vi født på ny til liv i Kristus. Til et åpent liv i tro og tillit. Til et åpent liv i tro og tillit. Amen. Amen. Ja, altså. Her var det mye dårlig. Ja, Marie. Marie med jakke. Jeg vet ikke helt, jeg var ikke liksom, jeg var ikke blown away på noe vis. Altså, jeg tok på meg en ull, jeg ble nede, jeg fikk på meg flere farger, og det er ganske stor for barnet. Ja. For jeg hadde jo bare svart på meg, og så litt sånn litt inn i meg. Ja, det er godt poeng. Og så fikk jeg ganske mye mer farger på meg, okay. Med de bortene. Og litt grå på ull. For grå er jo en fin farge. Ja, altså jeg holder meg til Marie, Marie med jakke. Så det er greit. Men Ivar med bukser. Ivar uten bukser. Åh, det er alle sammen på. Ja. Ja. Ikke veldig imponert fortsatt. Det var sånn, Ivar uten bukser. Så det var litt sånn, ja, ok. Sebastian er brødrist. Jeg kan forklare. Ja, jeg vil veldig gjerne høre. Så jeg tenkte at jeg skal være så different som mulig, sant? Så jeg tenkte at ingen holder brødrist der, jeg tar den. Og post-it-lappen var brød. Ja. Så det er viktig å huske. Ja, det er viktig å huske, ja. Det gjorde mye bedre. Ja, ja, jeg så det, men jeg ble så opptatt av denne brødresten. Jeg forstår. Men igjen, jeg synes det var hakket større forandring enn Marie til Marie med jakke. For det ble i hvert fall Sebastian med jakke og brødresten. Og jakke. Ja, det er to. Ja, det hadde to, ja. Ja, ok. Ja. Ja. Martine ble til Jesus. Ja, det er jo, altså, du sa det jo selv, det er jo den beste forvandlingen man kan gjennomgå. Å bli Jesus. Og det er for så vidt enig med, så du skal få den, altså. Så hun får 4 poeng for sin Jesus. Ja, for her var det mye dårlig. Og jeg ble nesten litt imponert. Nesten. Så, og det var i hvert fall, sant? Det var liksom full pakke, sant? Det var liksom kaffe og skjegg og kors, altså det var salmebok og, ja, ja, ja. Dere fikk jo ikke om vi ikke skulle se det. Og så tror jeg nesten jeg må gi Sebastian en andre plass, fordi at han hadde i hvert fall dobbelt opp med jakke og en barista. Og så, jeg tror nesten jeg vil gi dem en sånn del siste plass, sånn at de skal få 2 poeng hver. Men, det var bare, det var så dårlig. Unnskyld, men jeg var ikke veldig imponert. Hvordan ser det ut etter denne konkurransen da? Ja, da kan vi få opp poengene på skjermen. I denne episoden så har da Martine fått 8 poeng igjen, og leder en solid ledelse her. Sebastian og Ivar har igjen fått 5, mens Marie har fått 3. Hey! Så skal vi få opp totalskåren, og da er det Martine på topp med hele 20 poeng. Og trekker fra. Men Ivar og Sebastian følger etter med 14 poeng, og Marie hakker helt med 13 poeng. Så det er jo jevnt i bunn, men Martine trekker fra, altså. Wow. Suser av gårde, rett og slett.
Men det er fortsatt mange sjanser igjen. Mange vi har noen episoder igjen før vi skal kåre en vinner. Så vi ses igjen om 2 uker. Da er vi tilbake igjen her med enda en ny episode av Kongen befaler.